Tusen takk, og tusen takk for at vi fikk komme hit med dette stykket vårt. Det det første stykket som jeg presenterer I min tid som teatersjef på Riksteatret, og I det ligger det stor mening. Dette en signalproduksjon. Dette her rett og slett Ibsen for alle. Det et av Ibsens mindre kjente stykker, men det det første egentlige stykket hvor han begynner som nutidsdramatiker, som han kalte det, eller I nutidsdramatikken, samtidsdramaer, hvor han tok for seg sin samtid. Og dette ingen debutant. Dette en dikter som slår ut I full blomst, og hvor det var helt åpenbart at det var denne typen dramatikk han både kunne og skulle skrive, hvor han gikk utenpå sin samtid med en gang. Da dette først ble oppført I Tyskland, I et år etter at det var skrevet, så gikk det I Berlin på 5 teatre samtidig. Det altså som å ha en dramaserie som da spilles over hele Europa på samme tid. Det litt sånn som danskene har fått til og som vi prøver. Men parallellen egentlig åpenbar. Om Ibsen hadde levet I dag, så ville han skrevet TV-drama. Og dette stykket TV-drama på ypperste nivå. Det et kjempepersongalleri. Det handler om vår tid. Det handler om det samfunnet vi lever I. Det handler om hvordan vi skal leve I dette samfunnet og hvordan vi skal samvirke. Og den etiske, grunnleggende etiske problemstillingen I stykket går tvers igjennom alle lag, fra det private til det storpolitiske. Så bedre blir det ikke. Dette en pakke. Dette rett og slett viktig dramatikk for alle. Det altså, som titlen røper, samfunnets støtter det handler om. Og på den tiden, det skrevet I 1877 dette på den tiden så var Norge I rivende utvikling, industriell utvikling, så vel som på alle andre måter, kulturell utvikling, som Hans Magnus Enzensberger sa, det var omtrent da vi fant opp Norge. Og det bærer også da denne beretningen preg av. Om det noen fra Veritas det det? Det burde det vært, for det handler egentlig om den ene av de to grunnleggerne av Veritas. Han åpenbart modellen. En reder og gründer og entreprenør fra Grimstad, og der skal vi for øvrig ha vår premiere for riktig å understreke forbindelsen med datid, som da en samfunnsstøtte det ordets betydning som man forestiller seg umiddelbart. Men innen stykket omme, så både vi og han kommet sterkt I tvil om han overhovedet fortjener den titlen. Og det utgangspunktet for å samle til diskusjon her, fordi spørsmålet rett og slett, hva en samfunnsstøtte? I dag snakker vi om samfunnsansvar, men det det samme det handler om. Så spørsmålet, hvor det man utviser samfunnsansvar? Hvor det samfunnsansvaret oppstår? Hvor det kan ettersporas, på hvilken måte det til syvende og siste kommer reelt til uttrykk og ikke bare som pynt. Konsul Bernick, altså hovedpersonen, og naturligvis han konsul, det blir man jo fort vekk hvis man først strekker seg etter noe på den tiden. Så han påberoper seg denne titlen, men som sagt innen handlingen omme, så han altså da kommet dit hen at han virkelig må vedgå at han kanskje må stille seg bakerst I rekken over de som påberoper seg en slik hederstittel. Og nå får jeg et visuelt signal om at det jeg har sagt allerede har gått for langt. Det vi kaller regi, eller for å si det sånn, det vi kaller teater. Og det min oppgave for det første å gjøre litt krus på våre samarbeidspartner. DNB har skjønt det. Så de yter midler til at vi får også da problematisert. Så denne debatten som finner sted her en slags prøvesten på hva som kommer til å skje med videregående elever over hele Norge. Det var viktig å få sagt. Du enig? Det kjempeviktig. Ja. Tusen takk. Og dernest så et teater rett borte I bakken her en partner for oss. Vi har Nationaltheatret med oss. Og det betyr at vi har tilgang til de beste skuespillerne som finnes her I landet. Og blant dem han som spiller hovedrollen. Det to som deler på hovedrollen fordi vi har så lang turné og mens hans kollega Henrik Mestad nå I full prøvedrift oppe I Nydalen hos oss så Kim her for å forsvare rollen Kim Haugen og han spiller Bernick og han skal nå by på sluttalen til Bernick hvor han gjør det som blitt så moderne for bedriftsledere og andre I norsk samfunnsliv nemlig å legge seg flat Da sier vi velkommen Kjære medborgere. Pastor Rødlund påstår at vi I aften står på terskelen til en ny tid. Og det håper jeg også skal bli tilfelle. Men så vi også nødt til å se sannheten I øynene.
den sannheten som inntil I dag har vært temmelig fraværende I vårt samfunn. For det første så må jeg få lov til å tilbakevise de lovord som pastoren kommer med. Jeg fortjener dem ikke. Jeg har nemlig inntil I dag på ingen måte vært noen uegennyttig mann. Jeg har kanskje ikke alltid hatt økonomisk vinning for øye, men jeg må innrømme at jeg at makt, innflytelse, anseelse har vært den største drivkraft for mine handlinger. Jeg vil ikke bebreide meg selv særskilt for dette, og jeg tør nok faktisk si at jeg en av de dyktigste her, men det jeg vil bebreide meg selv at jeg har valgt en alt for ofte har valgt en hemmelig bakvei for å unngå samfunnets trang til å se tvilsomme motiver for alt det et menneske foretar seg. Og nå jeg kommet frem til det jeg egentlig vil si. Det har lenge versert utallige rykter om store eiendomsoppkjøp oppover I landet. Disse eiendommene det jeg som har kjøpt. Altså, jeg alene. Men jeg I aften blitt enig med meg selv om å legge disse eiendommene ut til allmenn aksjetegning. Så enhver som vil kan få del dem. Min opprinnelige plan var å beholde alt sammen selv. Og jeg tror da også fortsatt at disse eiendommene best kan utnyttes om de forblir på en hånd. Men det bestemmer dere. Så hvis dere ønsker det, så skal jeg forvalte dem etter beste evne. Og så vil jeg også gjerne få lov til å gi det pene kaffeserviset som jeg fikk I sted. Det vil jeg gjerne forære til denne hyggelige kaféen her. Pastor Rødlund, han talte for litt siden om noen uønskede elementer som har forlatt oss I aften. Og jeg vil tilføye noe som enda ingen vet, at den mannen det siktes til, han reiste ikke alene. En ung kvinne, Dina Dorf, hun fulgte med for å bli hans hustru, for å gifte seg med ham. Ja. Og jeg har lyst til å si, hatten av for den mannen. Som et slikt storsinn har tatt på seg skylden for en annen manns utillatelige handlinger. Kjære venner og medborgere, løgnen har vært nær ved å forgifte hver trevl I kroppen på meg. Men nå skal dere få vite alt. Det var jeg som var den skyldige. Det var jeg som var den skyldige, men det var han som reiste. Alle de falske rykter som ble spredt da han dro for 15 år siden, står ikke lenger I noens makt å motbevise. Men kan jeg klage på det? Kan jeg det? For 15 år siden så svingte jeg meg opp på disse ryktene. Om jeg nå skal falle på dem, ja, det får hver især her gjøre opp med seg selv. Men vi skal ikke trekke noen forhastede konklusjoner her I aften. Jeg vil at dere skal nå gå hjem, hver til sitt, og så rette blikket inn I dere selv. Og når vi så da har gjenvunnet vår sinnsro, så får vi se om jeg har vunnet eller tapt ved å snakke ut. Takk for at dere kom. Ja, en liten ting. Det enda mye jeg angrer. Men det blir en sak mellom meg og min samvittighet. Vel hjem, god natt, og så håper jeg at dere får en fin formiddag. Så gjerne slå av alt lyset når dere går. Takk. Nå håper jeg dere ble inspirert til å gå samfunnet, og se samfunnet støtter alle sammen, og ikke gå herfra før møtet ferdig, selv om det ble oppfordret til det. Da begynner vi med paneldebatten. Kristian Ringnes, vær så god.
Tusen takk. Da jeg fikk denne invitasjonen, så tenkte jeg at dette veldig spennende. Som regel så handler det vi debatterer om veldig konkrete saker. Det en for eksempel kulturmelding som skal diskuteres, eller det noe samferdsel, eller det en bedre skole. Det ting som ganske konkrete. Dette her, det jo liksom verdier og hvordan vi skal oppføre oss. Og da tenkte jeg, det der har jeg sikkert godt av å tenke over, og det gode med å holde en innledning for noen, det at da man faktisk nødt til å tenke ganske godt over hva man egentlig mener. Og det ble veldig spennende for meg, og så ble jeg veldig skuffet, fordi det ble veldig lett til slutt, når alt kom til alt, men jeg skal da prøve å svare på fire spørsmål under min korte, men svært målrettete innretning. Det første, det hvem samfunnets støtter i dag? Nummer to, det hvem det som anerkjennes som samfunnets støtter i dag? Nummer tre, det hva mener vi egentlig med samfunnsansvar? Og nummer fire, og for meg det mest interessante spørsmålet, hvor langt kan man gå for den gode hensikt? Har du rett til å drepe to, hvis det sikrer at 20 ikke blir drept dagen etter? Ja. Hvem samfunnets støtter i dag? Etter min mening så alle de som gjør en innsats for samfunnet på hederlig vis og følger the golden rule, nemlig du skal gjøre mot andre hva du vil at andre skal gjøre mot deg, det samfunnets støtter. Og så det klart at noen, i alle fall til synelatende, har mulighet til å være større samfunnsstøtter utifra den posisjonen som de enten har fått tildelt eller har karret seg til. Og de som har størst potensiale til å være store samfunnsstøtter og å bli feiret som somme, det nok de som har sentrale posisjoner i næringsliv, politikk, offentlig forvaltning, velferd, kunst eller idrett. Men så det da at jo viktigere posisjonen desto sterkere blir kravet til at de følger den riktige golden rule, den som jeg nettopp siterte, og ikke den som et ikke ubetydelig antall ressurssterke maktfigurer synes å følge, nemlig he who has the gold rules. Ordtak som at veien til rikdom går langs fengselets murer, greed is good, eller who fucking cares as long as I do the fucking, vitner i alle fall sitt synlige språk om at det å være rik og mektig i seg selv ikke kvalifiserer til å være en samfunnsstøtte. Hvem det så som anerkjenner som samfunnets støtter i dag? Hvem det man ville gått i fakkeltog for, slik som man i Ibsens skuespill gjorde foran konsul Berniks bolig? Det så vidt jeg har kunnet observere, ikke særlig mange. Kongen vil man gå til fakkeltog for, i alle fall etter at han død. Man ville gjort det og gjør det for idrettshelter og for folk som har utøvet stor velferd for andre. Likefullt, selv om vi ikke går i fakkeltog, så det et faktum at samfunnsstøtter, folk som tar sitt ansvar, arbeider og gjør en god innsats, viktig for et samfunn. Og da prøver man jo å oppmuntre da, med ordner, medaljer og priser. Og det gjør man for å erkjenne samfunnsgavnlig innsats og inspirere andre til tilsvarende dåd. At mye av dette lite fortjent, og ofte vel så mye til glede for utdeleren som for mottageren, det nok best å se bort fra i denne sammenheng. Hva mener vi egentlig med samfunnsansvar? Det finnes jo en definisjon på dette, laget av FN og mange andre, og den myntet på bedrifter og organisasjoner, og det heter at det å ta sosiale og miljømessige hensyn utover hva lover og regler krever. Jeg mener personlig at samfunnsansvar ikke primært en bedrifts- eller en organisatorisk oppgave. Det en oppgave for enkeltmennesker. Det fra det enkelte mennesket dette må komme, men selvfølgelig så det slik at ledere,
og spesielt av store organisasjoner, har et særskilt ansvar for ved sitt eksempel og ved sin evne til å bestemme, så det jo faktisk de som setter veien for veldig mange andre. Men i prinsipp så mener jeg at the golden rule, altså den riktige, gjør mot andre som du vil at andre skal gjøre mot deg, egentlig en tilstrekkelig guide for samfunnsansvar. Du ønsker ikke å bli diskriminert på bakgrunn av kjønn, etnisitet eller mulig handicap. Derfor diskriminerer du heller ikke når du har ansatt eller du vurderer å ansette noen. Du vil ikke forurense din jord eller din luft, derfor forurenser du heller ikke andres jord eller luft. Så det jo slik da, at siden vi mer enn en, og vi mangfoldige, så kommer vi likefullt selvfølgelig ikke forbi grunnleggende regler og ikke minst eksempler på anbefalt og ønsket adferd. Jeg vil imidlertid advare mot for mange regler som fort vil kunne virke som en erstatning for the golden rule og enkeltmenneskets moralske kompass. Dels vil for mange regler kunne slå hverandre ihjel. Dels vil detaljerte regler kunne virke som uhensiktsmessige tvangstrøyer for adferd. Men viktigst og farligst kan for mye detaljregulering føre til en opplevelse at alt som ikke regulert eller forbudt, det godtagelig. Så jeg tror jo kanskje at kardemommeloven, du skal ikke plage andre, du skal være grei og snill, men for øvrig kan du gjøre som du vil, kanskje like grei som detaljerte regelverk. Så til det spørsmålet som jeg synes var mest interessant. Hvor langt kan man gå for den gode hensikt? Og mitt svar etter å ha tenkt mye på dette og mange situasjoner, det ufattelig kort. Målet helliger sjelden midlet, men det kan selvfølgelig være en behendig unnskyldning for umoralsk adferd. Alt man foretar seg bør i prinsippet tåle en forside i VG, ja, eller i alle fall i Aftenposten da. Selv om det å gi bort penger eller å gjøre nyttige og gode handlinger fra en posisjon gode ting i seg selv, så det kun, etter min mening, en dårlig avlat hvis muligheten til å gjøre det hviler på moralsk tvilsom grunn. Jeg minner om Ibsens ord. Om du vant den ganske jord, men selv deg tapte, da var din vinning kun krans omkring en kløvet tinning. Så, for å avslutte, så avslutter jeg da med konsul Bernicks svar hva gjelder spørsmålet om hvem som samfunnets støtter i dag, helt i slutten av skuespillet. Han sier i oppgitthet over egen og sine mannlige kumpaners dobbeltmoral, det i kvinner som samfunnets støtter. Hvortil hans kloke svigerinne repliserer, da har du lært en skrøpelig visdomsvåger. Nei du, sannhetens og frihetens ånd, det samfunnets støtter. Tusen takk. Ja, det ikke lenge før du blir bedt om å stille som vikar for Kim Haugen. Nå det Henrik Syse sin tur. Vær så god. Konsul Bernick, vel talt. Jeg så deg nylig som C.S. Lewis. Du var veldig god der også, så vi kan jo bringe ham senere. Konsul Fasting, konsul Clement, mine damer og herrer. Tusen takk for invitasjon. I likhet med uttrykk som boktrykker Aslaksens kompakte majoritet i en folkefiende og Gregers Werles ideale fordring i villanden, så drypper Ibsens uttrykk samfunnets støtter av ironi. En ironi som ingenlunde intendert av de menneskene som først utsier disse uttrykkene i skuespillene. De mener dem i høyeste grad på alvor som hedersbegreper. Problemet at det fine og vakre som opprinnelig var ment smuldrer opp, og vi står igjen med et tomt skall av enten bedrag, selvgodhet eller rene illusioner. Og hva følger av det? For meg ligger mye av svaret på dagens stiloppgave her. Jeg ble bedt om å snakke om samfunnets støtter, drøft og grei ut. For det som så lett skjer at kynismen brer seg. De jo egentlig løgnere alle sammen, tenker vi som står utenfor når fasaden faller sammen.
Om ikke bevisste løgnere, er de i hvert fall livsløgnere. Så vær nå endelig ikke naiv. Det er jo egentlig samme ula overalt. Samfunnets støtter, tror jeg, er de mennesker som gir oss grunn til å knuse kynismen. Ikke perfekte glansbilder, men ærlige kjempere mot kynismen. To hendelser har gjort inntrykk på meg de siste ukene. Det er flere også, men jeg skal nevne to av dem, så kan vi ta de andre på et annet møte. Petrobras-skandalen i Brasil, og på et langt mindre dramatisk, men likevel på sitt vis sjokkerende plan, fotballspilleren Klaus Lundekvams bok. Jeg sier om den siste at den har ikke fått lese enda, men jeg sitter i etisk komité for norsk fotball, så jeg må vel lese den. Arild Pedersen skrev for ikke så lenge siden på Minervas side at nå finnes det etiske komiteer for alt, og Henrik Syse sitter i dem alle. Jeg tror ikke det var ment som et kompliment. Jeg sitter da i to, i prestens faglige utvalg og i etisk komité for norsk fotball. Jeg er stolt av begge deler. Hei, Kjersti, fint å se deg. Ok, kort om Petrobras, det store brasilianske, dels statseide oljeselskapet. 40% av den brasilianske kongressens medlemmer står i fare for å få reist korrupsjonstiltaler mot seg. 40%! Tenk om det hadde vært tilfelle i det huset. En lang rekke industrimagnater, arbeidsgiver og fagforeningsfolk fra hele det økonomiske og politiske spektret er involvert i det som synes å være en av tidenes største bestikkelses-, smørings- og korrupsjonsskandaler. Brasil fremstår nå som et land der alt fra lyssky vennetjenester til enorme svarte utbetalinger har vært så utbredt at knapt noe hjørne av det politiske system og skremmende få av de økonomiske slipper unna. Og vi leser at Brasil faktisk rister i sine grunnvoller, ikke bare fordi et økonomisk mirakel synes å være i ferd med å snu, men kanskje først og fremst fordi de moralske fundamentene svikter. Og da er det nettopp mange av de menneskene som var de store samfunnsstøttene, som man jublet for, og påfallende få av dem gjør som konsul Bernick og sier at huff, nå har vi gjort noe rettselsfullt, nå må vi rydde opp. De prøver å forsvare seg, men tvinges fra skanse til skanse. Hva med Klaus Lundekvam? Skal vi ta en liten trivia? Hvilket engelsk fotballag var det han spilte på i mange år? Southampton, veldig bra. Som nå spiller på St. Mary's. Vet ikke hva Jomfru Maria sier om det som han skriver om i denne boken. Men han skriver om en virkelighet bak kulissene, eller bak fasaden i fotballverdenen. Og han skriver om seg selv. Slik sett er det noe bernisk over boken. Han svinger svøpen og angrer på mye han har vært med på. Og det er snakk om sexavhengighet, det er snakk om alkohol, det er snakk om kokain og ting som er enda verre. Det som imidlertid har sjokkert mange, og nå gjengir jeg fra pressen jeg innrømmer det, men jeg gjengir også fra intervjuer med ham selv, er at det sier at alle gjorde det. Ikke alle da, men de aller, aller fleste. Du skulle bare sett hvordan det var når Brann var på tur. Og da landslaget var der, og alle disse menneskene som kom inn til Jon Arne Riise, og de andre er sjokkert, for de sier at de kjenner seg ikke igjen i bildet. Og vi som sitter utenfor, vi var ikke med på landslagstur, så vi vet ikke. Og så er det nettopp denne tvilen som brer seg. Er det egentlig helt annerledes enn det de sier? Jeg har som nevnt fått lov til å være med på litt av etikkarbeidet i norsk fotball, og ønsket er at dette skal være ungdommens forbilde. Dette skal være slik man ønsker å være, og det er ikke bare noe man skal vise frem, men det er noe man skal være. Hvordan er det egentlig? I et velregulert finansmarked og et ditto politisk system, eller for den saks skyld i idretten, er det jo nettopp ikke slik. For meg er svaret på stiloppgaven at samfunnets støtter er de menneskene som står imot. De er ikke nødvendigvis perfekte. De kan selvsagt innrømme feil og være ærlige om at det finnes vanskelige avveininger og at de endrer oppfatning underveis. Men de er åpne og ærlige, og ikke minst det er mest mulig likhet mellom det som er på innsiden og det som er på utsiden. I det øyeblikk man hører fra et finansmarked at du kan se hvordan det egentlig er når vi holder på, du, da er det fare på ferde. Og dermed er jo mitt svar at jeg tror, i likhet med det som ble klokt sagt i første innledning, at samfunnets støtter finnes rundt oss overalt. Men det jeg kan ønske meg er et utdanningsløp og et næringsliv som bruker mer tid på å snakke om det. Jeg fikk for noen år siden lov til å være med sammen med en god kollega som heter Jørn Bue Olsen på å skrive en bok om næringslivsetikk og samfunnsansvar. Den boken heter Næringslivsetikk og samfunnsansvar. Kunne ha funnet en bedre titel.
Men da har vi gått inn på mange av de sakene hvor ting har gått galt. Vi skriver om Enron, og vi skriver om et vannverk i Romerike, og det ene med det andre som det har gått galt med. Men en av de tingene vi satte oss for, og som jeg tror er veldig viktig i pedagogisk øyemed, det er å formidle alle de historiene hvor det ikke har gått galt. Og fortelle historiene om dem som var utsatt for nøyaktig samme fristelse, men ikke gjorde det. Jeg observerte i mitt arbeid i Forsvaret at etter den store Abu Ghraib-skandalen i Bagdad, hvor det viste seg at det hadde pågått tortur og torturlignende handlinger, så brukte man så mye tid på det i undervisningen mange steder, at folk får et inntrykk av at ja, det skjer jo allikevel. Det er jo sånn det er. Ja, det er ille, du verden. Men dette er jo fellen folk faller i når man er i så ekstreme situasjoner. Da er det så viktig å fortelle om alle fangeleirene hvor det ikke fanns det tortur. Hvor det var en sersjant som reiste seg opp og sa, nei, sånt gjør vi bare ikke. Dette henger nøye sammen med et ideal som nylig avdøde Francis Sejersted var opptatt av. Og jeg vil gjerne at vi hedrer ham med å tenke på nettopp det i dag. Mathilde Fasting sitter her. Du har skrevet også innsiktsfullt om akkurat dette, og jeg anbefaler din seneste bok, nemlig idealet om den dannede borger. Francis sa det enda mye flottere enn meg. Den dannede borger. Som inngår i en rettsstat der loven er lik for alle, der myndighetsinstitusjonene er sterke nok til å lage rettferdige lover og straffe på rettmettig vis dem som overtrer dem, og der makten er spredd nok til at maktmisbruk holdes i sjakk. I et slik samfunn drives mennesker av mer enn personlig vinning eller jakt på ære. De drives av et dels egeninteressert, dels samfunnsinteressert ønske om å bevare rettsstaten intakt. Så får vi jo håpe da, akkurat nå har jeg bittelitt med det å gjøre, at de som får sånt som Nobels fredspris er samfunnsstøtter. Er det noen kandidater her? Men jeg vil nettopp da også få lov til å minnes Francis og anbefale dere å gå hjem. De finnes på Nobels hjemmesider alle sammen, og lese hans 9 Nobeltaler. For flere av dem handler om hylles til samfunnsstøtter som har gjort noe galt. Flere av dem handler om konsul Bernick. De handler om en Yasser Arafat eller en Frederik de Klerk. Men de handler om hvordan de innså at dette kan ikke fortsette, og vi er nødt til å endre samfunnet grunnleggende. Og da må vi ha alle med oss. Da er det idrettslederen og andre foreldre i hverdagen. Da er det den anonyme stortingsrepresentanten eller regnskapsføreren i et firma som insisterer på at det vi sier vi gjør på utsiden, det gjør vi på innsiden også. De er samfunnets støtter. Tusen takk. Tusen takk skal du ha, Henrik. Da er det Elisabeth som også hadde et stort oppslag i Dagens Næringsliv i dag, som du også kan lese. Vær så god, Elisabeth. Jeg har i grunn ikke sett det, så jeg har ikke fått lest det selv. Tusen takk for invitasjonen. Jeg har svart på oppgaven på litt annen måte enn de to tidligere herrene her, så da blir det jo opp til læreren da, om vi består eller ikke. Men i forbindelse med forberedelsene til dette frokostmøtet, så ble jeg jo litt urolig på om det var sånn at Civita hadde vært på jakt etter en representant for nåtidens Carsten Bernick. Og det ville jo, og så tenkte de at det var meg. Men jeg slo meg vel til ro med at det var vel egentlig mer i kontrastene mellom konsulen og meg, at de virkelig interessante diskusjonene kanskje ligger. Fordi han tenkte øyensynlig det at han måtte legge igjen sin egen personlighet hvis han skulle være en god leder. For meg så er det helt annerledes. Det er ikke sånn at jeg går på jobben og legger personligheten min igjen hjemme. Jeg er like mye mor og bestemor og ektefelle i styrerommene. Det er mine holdninger, mine verdier, mine interesser. Det er ikke sånn at jeg legger vekk interessen for samfunnsliv, for kultur, for politikk, når jeg går på jobben. Og jeg tror at det gjør meg til en bedre leder, ikke en dårlig leder. Så er jeg heller ikke spesielt begeistret for det moralske kompasset som Ibsen har utstyrt den godeste konsulen med. I en omtale av stykket ble det skrevet at konsul Bernick opptrer som en slags borgerlig enevoldshersker. Han mener at han av hensyn til småbyens borgere må kunne heve seg over vanlig borgerlig moral. Det moralske kompasset i nåtidens norsk næringsliv er heldigvis
mye bedre enn som så. Det kjennetegnes av en langsiktig ansvarlighet, av et ekte engasjement for samfunnet rundt oss. Næringslivet skaper verdier, finansierer velferd, bidrar til sosial og økonomisk utvikling over hele verden. Selskapene er fødestyret for innovasjoner, teknologiske gjennombrudd og ny kunnskap. Selvsagt har vi et samfunnsansvar, og selvfølgelig skal vi spille en rolle. Så er jo ikke dette med samfunnsansvar noe nytt tema. Det har vært debattert i veldig mange år. Men jeg tenker at det er en slags endring på gang akkurat nå. Det skjer noen ting som jeg tenker er bra. Og det kan ha mange årsaker og kjennetegn, men jeg skal trekke frem tre. For det første, lenge så handlet jo dette om samfunnsansvar, om å gjøre det rette. Nå handler det i stadig sterkere grad om å gjøre det helt nødvendige. Og stadig sterkere så knyttes agendaen for samfunnsansvar til tema under overskriften bærekraft. Og derfor så blir satsningen på klima- og miljøtiltak en av de mest åpenbare eksemplene. Fordi at det skiller seg ut på et helt spesielt område. Det handler faktisk om livsgrunnlaget for kloden vår. Og noen mener at vi kanskje bare har 15 år på oss. 15 år på å snu den negative trenden. Og da har vel ordet deadline aldri hatt en mer treffende mening. Og denne brutale sannheten, den river ned skillene mellom bedrift og samfunn. Det er ikke lenger mulig å si at jeg lukker porten, og så får det være de utenfor som skal ta vare på dette. Vi har et felles ansvar, og dette er en felles dugnad, en global dugnad. Min neste observasjon er denne. Samfunnsansvar beveger seg fra filantropiske sideaktiviteter og glansede rapporter til å stadig bli en viktigere og mer integrert del av kjernevirksomheten i bedriftene. I Grieg-gruppen for eksempel, så er vi selvfølgelig opptatt av å utvikle nye og innovative løsninger for å møte fremtidens næringsliv og utfordringer og markeder. Finne løsninger som både kommersielt styrker oss, men som også øker den samfunnsmessige verdien av det arbeidet som Grieg-gruppen faktisk står for. Noen eksempler på det, vi er blant annet, så ser vi at klimaspørsmålet, det å få ned utslippene ombord på våre skip, det er et så stort og komplekst område, her må vi samarbeide. Så har vi gått sammen med andre rederier i Norge for å arbeide sammen om et stort og viktig prosjekt, nemlig hvordan skal vi nå nullutslipp ombord på våre skip. Med andre partnere så utvikler vi flytende kraftverk som skal levere elektrisk kraft til skip når de ligger i havn. Vi har etablert Grieg Green, som er et selskap som har som forretningsidé å sørge for forsvarlig opphugning av skip, eller resirkulering av skip. Et tilbud som setter en ny og høyere standard for en industri som alt for lenge har vært preget av barnearbeid, av alvorlige miljøproblemer, grove rydd på sosiale rettigheter og menneskerettigheter. I tillegg så ser vi også stadig muligheter til å bruke vår maritime kompetanse til å utvikle oss på andre områder. Vi har for eksempel sammen med Bellona vært med på å etablere et prosjekt som heter Sahara Forest Project, som skaper ny vegetasjon og grønne jobber gjennom produksjon av mat, vann, ren energi og biomasse i ørkenområdet. Dette er jo langt utenfor vår kjernevirksomhet, men det er med på å gi oss energi, det gir nye gode ideer, en bredere horisont, og det gir en innsikt som er utrolig viktig for vår bedrift. Og dette er vi jo selvfølgelig ikke alene om. Bare for å sikre bærekraft innen energiforsyning, byutvikling og modernisering av den globale matproduksjonen, så anslår altså FNs kommisjon for klima og økonomi at det skal investeringer på nærmere 90 milliarder dollar de neste 15 årene. Og at dette vekstmarkedet er det jo ingen tvil om, og like fullt gode eksempler på praktisk og verdifullt samfunnsansvar. Jeg leste nylig i et intervju i Fortune med John McKay, CEO i det amerikanske matvarekjeden Whole Foods. Han sier følgende. Min kropp er som alle andres helt avhengig av å kunne produsere røde blodceller. Ellers dør den. Men du kan ikke av det slutte at mitt livsprosjekt er å produsere nok
røde blodceller. Slik det også med næringsliv og profitt. Selvsagt må vi være lønnsomme for å overleve. Men lønnsomhet duger ikke som prosjekt og motivasjon. Vi trenger ambisjoner som større enn det. Og det leder meg til mitt siste poeng. Det ikke mange år siden visjoner og verdier ble forbundet med noe høytflyvende klisjeer som raskt ble lagt i en skuff. Nå opplever jeg det annerledes. I veldig mange bedrifter, også i vår egen, så har vi jobbet veldig mye med våre verdier og vår bedriftskultur. Hvordan skal den formuleres, hvordan skal den kommuniseres, og hvordan skal den faktisk brukes og integreres i hverdagen vår på jobben? Og jeg tenker at i dag så fungerer de verdiene som en muskel. Overbevisningen om at vi har et ansvar for det samfunnet vi er en del av, det setter oss i stand til å gjøre jobben vår bedre. Det er en overbevisning som motiverer oss til endring og til fornyelse. Og verden endrer seg så fort, og skal du henge med, så må du også se disse endringene før de faktisk kommer. Og dette er heller ikke noe særeget for Grieg-gruppen. Stadig flere opplever at denne overdrevne fokusen på kvartalsresultater og raske gevinster har kommet til kort. Det gir ikke nok motivasjon i en tid hvor kompetanse, endringsvilje og innovasjoner mer enn noe annet avgjør hvilke virksomheter som skal overleve og hvilke som ikke vil gjøre det. Men muligheten til å gjøre forskjell, den motiverer. Så vi skal heller være stolte over det vi utretter og de verdiene vi skaper, og erkjenne at det følges av et stort ansvar. Et ansvar for å drive våre forretningsvirksomheter på en måte som gavner samfunnet, som skaper positive ringvirkninger og bidrar til en bedre fremtid, også for våre barn og barnebarn. Om dette gjør oss til samfunnets støtte? Tja. Uttrykket minner meg ærlig talt mer om et byggverk som står på litt vaklende pilarer, eller verre, som søyler i det som en gang blir kalt det norske hus. For meg er det norske samfunnet mer som et stort og flott tuntre som henter energi og stabilitet fra sine mange sterke, smidige og dype røtter. Næringslivet er definitivt blant de røttene, sammen med yrende mangfold av partier, organisasjoner, frivillige og medier og andre. Det er vel bare en liten, kuriøs allianse av glødende antikapitalister og ultrakonservative næringslivsledere som fortsatt holder fast ved konsul Bernic som rollemodell og nærbilde av næringslivet i dag. For alle oss andre er det derimot en usedvanlig mye inspirasjon i å hente i August Strømbecks anmeldelse av samfunnets støtter fra 1878, hvor han klokt skriver følgende. Det er to forhold som bidrar til den lykkelige slutten. Det er sannhetens idé, og det er kvinnenes bidrag til handlingens utvikling.